For å da legge inn en adresse på navigasjonssystemet, da går vi inn på Map, Nav, som er oppe på knappen der. For et litt diverse valg, vi trykker da Legg inn destinasjon. Når vi kommer inn her, så ser vi det at Norge ligger inne, og vi må legge inn litt forskjellige valg her for å finne adressen. Det aller enkleste er, hvis man har postnummeret til ditt man skal, begynn alltid med det. Den heter kode her. Hvis vi for eksempel skal hjem til meg, så er det 1348. Da får jeg opp en liste her. Nå er det bare 1348 som et alternativ, og jeg trykker på den. Da er det veldig mye færre adresser som vil være tilknyttet dette. Så hvis jeg nå da skal til Bjørnebergstien, skriver jeg BJ, og trenger ikke flere bokstaver enn det, før Bjørnebergstien kommer som et alternativ. Når det er mindre enn 10 alternativer her, så vil denne listen komme opp som et valg, og da må du velge riktig på listen da. Bjørnebergstien var dit vi skulle. Eventuelt husnummer legges inn på en egen en her. Og veikryss er veldig, veldig, veldig lite i bruk. Når vi da har fått riktig adresse inn her nå, så trykker jeg kalkuler rute. Da gjør den en beregning i forhold til de forskjellige alternativene. Og så vil man få opp det hvis det er noe særlig. Her er det jo strengt talt bare ett valg, så da sier jeg dit skal jeg. Trykker go. Og ikke før vi trykker på go, så er vi i gang. Man må altså trykke på go for å velge den ruten, sånn at systemet veileder deg i forhold til den ruten du har valgt. Og nå er det bare å begynne å kjøre. Det viser seg jo, i hvert fall fra erfaringene mine, at det er jo ikke så voldsomt mange steder man kjører. Så det jeg finner ofte veldig lønnsomt, er at man kan finne historikken på hvor man har vært den. Den finner man på NAV. Går inn på den øverste som heter Mine destinasjoner. Og så ser du da på lagrede og forrige, så har du forskjellige valg. Går vi inn på forrige, så vil du få listen over alle adresser som har vært i bruk i det siste, og da ser vi Bjørnebergstien som vi nettopp la inn, ligger som den siste valget. Etter hvert som dere bruker dette, så vil det komme opp flere nedover, og en pil hvor du kan gå videre og se litt da. Og veldig ofte finner man den adressen, hvis man har vært der før da, på den listen, og kan velge den direkte fra den.